Ja, hei. Mitt navn Rune Fardal. Jeg står nå utenfor Fjell kommune rådhus. Og rådmann og ordfører har her ansatt en kommuneadvokat som heter Dag Heine Bjørndal. Bjørndal har anmeldt meg for skremmende adferd, som han bruker. For at jeg har skrevet svar på tiltale med de drittbloggene han og et løst nettverk her i Norge produserer på nett for å sverte folk som kritiserer offentlige instanser. Og dere kan jo få se hva han sender til folk for å få den type opplysninger. Ja, der fikk dere også sett hva han sender rundt til folk. Og spørsmålet er jo om vi kan ha kommuneadvokater som driver på denne måten. Bjørndal har vel ikke akkurat vist at han takler en slik stilling. Så det er vel et spørsmål om tid før rådmann og ordfører kanskje må ta seg en prat og finne seg en ny kommuneadvokat som kanskje er litt mer profesjonell i sin håndtering av kritikk, offentlig kritikk av offentlige instanser. Så jeg vet ikke, Bjørndalen. Nei, jeg er noe slekt fatt da. At jeg liker å skremme folk! Så de ble skremt, ja. Eller hva syns du? Var du skremt nå? Dette er altså full offentlighet. Og ønsker du å lete opp dritt om andre, så må du også regne med at noen beskriver hva du driver med på nett. Ok. Det var Rune Fardal fra Fjell kommune, kommunehuset. Ha en fin dag!